Du vet den bilen du skal selge? Det er jeg som kommer til å kjøpe den. Og så kommer jeg til å ringe og klage lenge etter at jeg endte opp den. Sende deg bilder av ulike feil og mangler jeg har funnet. Og kreve et betydelig prisavslag. Det kommer til å bli en god deal. For meg. Selg heller bilen til Møller Bil. Da slipper du vanskelige kjøpere og 2 års ansvar.